Jeg sparket min giftige sjef, og hun tigget om å få jobben tilbake. Mitt navn er Eivind, og i dag skal jeg fortelle den mest tilfredsstillende historien i mitt profesjonelle liv. Historien om hvordan jeg gikk fra ydmyket ansatt til CEO i selskapet, og hvordan jeg sparket personen som gjorde livet mitt til et helvete i 4 år. Og det beste av alt, hun tigget, bokstavelig talt på knærne, om at jeg skulle la henne få være. Men jeg går for raskt frem i historien. La meg starte fra begynnelsen. Alt begynte i 2018, da jeg startet som junior-analytiker i Nordlys Tech, et teknologiselskap i Stavanger, Norge. Jeg var 26 år, nyutdannet i datavitenskap fra Universitetet i Oslo, og var spent på å starte karrieren. Selskapet var lovende, med rundt 50 ansatte, fokusert på programvareløsninger for den norske oljeindustrien. Min direkte sjef var Ragnfrid. Hun var 42 år på den tiden, hadde vært i selskapet i 8 år, og var leder for utviklingsavdelingen. Ragnfrid var kjent for å være streng, men det ingen fortalte meg, var at hun var mye mer enn det. Hun var grusom, manipulerende, og tok glede i å ydmyke folk offentlig. Den første uken virket alt normalt. Ragnfrid presenterte meg til teamet, ga meg de første prosjektene, og til og med var relativt høflig. Men i den andre uken, da jeg gjorde en liten feil i kode, noe enhver junior ville gjøre, kalte hun meg inn på kontoret sitt og skrek på meg i 40 minutter. Det var ikke en profesjonell irettesettelse. Det var ren ydmykelse. Hun kalte meg inkompetent, dum, sa det hadde vært en feil å ansette meg, og at hvis det var opp til henne, ville jeg allerede vært på gaten. Jeg gikk ut av det kontoret skjelvende. Jeg gikk på badet og gråt, men 26 år gråtende på badet i et selskap fordi min sjef hadde ødelagt meg verbalt. Og dette var bare begynnelsen. I månedene som fulgte utviklet Ragnfrid et mønster. Hun ga meg umulige frister, overbelastet meg med arbeid og ydmyket meg så når jeg ikke klarte å levere alt perfekt. Hun gjorde det til et poeng å kritisere meg i teammøter foran alle kollegene. Hun sendte e-post på søndagskveld og krevde leveranser til mandag morgen. Hun ringte meg klokken 11 på kvelden for å klage på noe som kunne vente til neste dag. Jeg begynte å få angstanfall. Jeg våknet midt på natten og tenkte på jobben. Jeg mistet 7 kilo på 3 måneder. Min kjæreste på den tiden, Torunn, var bekymret. Hun ba meg om å si opp, men jeg var fanget. Jeg trengte den jobben. Jeg hadde studielån å betale, husleie, regninger, og dessuten, en del av meg nektet å gi opp. Jeg kom ikke til å la Ragnfrid kaste meg ut. Det jeg ikke visste på den tiden, var at Ragnfrid gjorde dette med alle hun så som en trussel. Og hun så meg som en trussel, fordi til tross for alt, var jeg god i det jeg gjorde. Veldig god. Jeg løste komplekse problemer, skapte elegante løsninger, og de andre utviklerne begynte å komme til meg for å be om hjelp, i stedet for å gå til henne. Og dette gjorde henne rasende. Det var andre ofre for henne også. Vigdis, en senior designer, ble redusert til tårer så mange ganger at hun til slutt sa opp. Arnfinn, en prosjektleder, utviklet mageuser på grunn av stress fra henne. Halstin, vår beste backend-ingeniør, lette aktivt etter jobb bare for å flykte fra Ragnfrid. Men CEO i selskapet, Leif, var personlig venn av Ragnfrid. De hadde studert sammen på universitetet i Bergen på 90-tallet. Så, uansett hvor mye folk klaget, skjedde ingenting. Ragnfrid var urørlig. I 2019 endret noe. Leif fikk et hjerteinfarkt. Han overlevde, men legene var klare. Han måtte redusere stress og vurdere tidlig pensjonering. Leif var 58 år, og etter 30 år med å jobbe uten stopp, bestemte han seg for å høre på legene. Selskapet trengte en ny CEO, og her blir historien interessant. Nordlys Tech var ikke et holdt uavheldig selskap. Vi hadde en majoritetsinvestor, et private equity-firma, som het Fjellhallen Kapital, som eide 60% av aksjene. De andre 40% var fordelt mellom Leif og noen mindre investorer. Da Leif annonserte at han skulle pensjonere seg, bestemte Fjellhaven Kapital at det var tid å bringe noen utenfra for å profesjonalisere ledelsen. De ansatte en headhunter for å finne den nye CEO. Mens Ragnfrid var overbevist om at hun ville bli forrømmert, begynte hun å oppføre seg som om hun allerede var CEO, ga ordrer, reorganiserte avdelinger, byttet til og med ut innredningen i hovedkontoret. Hun fortalte alle at det bare var et spørsmål om tid før den offisielle kunngjøringen, men Fjellhaven Kapital hadde andre ideer. Den nye CEO-en ble annonsert i mars 2020, rett før pandemien eksploderte. Navnet hennes var Solvi. Hun var 51 år og hadde et imponerende rykte.
Hun hadde tilbrakt 20 år i Equinor, den norske olje- og gassgiganten, hvor hun hadde steget fra ingeniør til visepresident for teknologi. Hun var kjent for å transformere selskaper, for å være nådeløs mot ineffektivitet, og for å verdsette talent over intern politikk. Da Solveig overtok, brukte hun de første ukene bare på å observere. Hun hadde individuelle møter med hver ansatt, spurte om deres prosjekter, deres utfordringer, deres frustrasjoner. Da det var min tur, var jeg nervøs. Ragnfrid hadde advart meg om ikke å snakke dårlig om henne, hadde antydet at enhver klage ville bli sett på som svakhet. Men da jeg satte meg i rommet med Solveig, fikk noe ved henne meg til å stole. Kanskje det var den direkte måten hun snakket på. Kanskje det var det faktum at hun virkelig virket interessert i hva jeg hadde å si. Eivind, begynte hun. Jeg har gjennomgått arbeidet ditt. Du er veldig talentfull. Kodene dine er rene, løsningene dine er innovative. Men jeg la merke til noe. Du leverer utmerkede prosjekter, men alltid med forsinkelser. Og i alle teammøter virker du stresset. Hvorfor? Jeg nølte. Jeg så på hendene mine, og så tenkte jeg, faen. Enten snakker jeg nå, eller jeg fortsetter i dette helvete. Så jeg fortalte alt. De umulige fristene, arbeidsbelastningen, de offentlige ydmykelsene, e-postene på søndagskveldene, telefonsamtalene klokken 11 på kvelden. Alt. Solveig sa ingenting mens jeg snakket. Hun bare tok notater i notatboken sin. Da jeg var ferdig, så hun på meg og sa noe jeg aldri kommer til å glemme. Takk for at du stolte på meg med dette. Du kommer ikke til å angre. Nå må jeg ta en pause og spørre dere som ser på, hvor ser du meg fra? Har du noen gang hatt en giftig sjef? Har du opplevd mobbing på jobben? Hvordan håndterte du det? Skriv i kommentarene fordi jeg leser alle, og vil gjerne vite historien din også. Og bli til slutten fordi hevnen mot Ragnfrid var episk. I ukene som fulgte hadde Solveig individuelle møter med over 20 personer, og det hun oppdaget var et klart mønster. Alle som jobbet direkte med Ragnfrid hadde historier om misbruk, ydmykelse og psykisk terror. Vigdis, som hadde sluttet 6 måneder tidligere, ble kontaktet av Solveig og ga en detaljert forklaring. Arnfinn viste e-post som beviste den giftige oppførselen. Hallstein førte en dagbok over alle problematiske interaksjoner. Solveig bygget en sak. Men hun handlet ikke umiddelbart. Hun var smart. Hun visste at Ragnfrid hadde beskyttelse fra LEF, selv pensjonert, og at å sparke henne uten en solid sak kunne forårsake juridiske problemer. Så Solveig gjorde noe briljant. Hun ansatte et eksternt konsulentfirma spesialisert i organisasjonskultur for å gjøre en komplett revisjon av selskapet. Revisjonen inkluderte konfidensielle intervjuer, analyse av e-post og bedriftsmeldinger, og 360-graders evalueringer hvor alle vurderte alle. Ragnfrid ikke likte det. Hun klaget på at det var bortkastet tid, at selskapet hadde viktigere ting å gjøre, men Solveig var ubøyelig. Revisjonen skulle skje. Resultatene kom i juni 2020, og de var ødeleggende for Ragnfrid. Konsulentfirmaet identifiserte utviklingsavdelingen som den mest giftige i selskapet. Turnover-raten var 300% høyere enn bransjegjennomsnittet. Stressnivået som ble rapportert var kritisk. Og i alle 360 graders evalueringer fikk Ragnfrid de verst mulige karakterer i ledelskap, empati, kommunikasjon og personalledelse. Rapporten ble presentert for styret i Fjellhavn Capital, og de var ikke fornøyde. De hadde investert millioner i Nordlystech, og at oppdage at en hel avdeling ble sabotert av dårlig ledelse var uakseptabelt. Solveig fikk carte blanche til å gjøre hva som var nødvendig. Og det var da ting ble interessante for meg. I juli 2020 kalte Solveig meg inn på kontoret sitt. Jeg gikk inn nervøs, trodde kanskje at jeg hadde problemer fordi jeg har snakket dårlig om Ragnfrid.
Eivind, sett deg ned. Jeg har et forslag til deg. Hun tøv meg opp stillingen som fungerende leder. Utviklingsavdelingen skulle overføres til en rolle som seniorkonsulent, uten ledelsesansvar, mens selskapet evaluerte hennes posisjon på lang sikt. Jeg var sjokkert. Jeg var 28 år. Jeg var en av de yngste i teamet. Hvordan kunne jeg lede folk som var eldre og mer erfarne enn meg? Solveig smilt. Du kan, fordi du er teknisk fremragende, fordi folk respekterer deg, og fordi du vet hva du ikke skal gjøre. Du har tilbrakt 4 år med å se det feilaktige eksempelet. Nå er det din sjanse til å gjøre det riktig. Jeg aksepterte. Nyheten ble annonsert på fredag, og Rangfrids reaksjon var nøyaktig det du forestiller deg. Hun kom bort til pulsken min, foran alle, og skrek. Hun kalte meg for forræderisk, slesk, inkompetent. Hun sa at jeg hadde sabotert henne, at jeg hadde løgn til Solveig, og at jeg ikke ville vare en uke i stillingen. Jeg svarte ikke. Jeg lot dem bare skrike, og da hun var ferdig, sa jeg, Rangfrid, vennlig gå til din nye arbeidsstasjon. Vi har arbeid å gjøre her. Hun gikk rasende, og jeg hørte applaus. Hele teamet applauderte. I månedene som fulgte, jobbet jeg hardere enn jeg aldri hadde jobbet. Jeg endret alt i avdelingen. Jeg implementerte fleksible arbeidstider. Jeg avsluttet e-post utenfor arbeidstid. Jeg skapte et miljø hvor folk kunne innrømme feil uten frykt for ydmykelse. Jeg investerte i opplæring og utvikling. Og resultatene var umiddelbare. Produktiviteten skjøt i været. Moralen til teamet forbedret seg drastisk. Vi leverte 3 store prosjekter før fristen og under budsjettet. Men tidig var Rangfrid elendig i sin nye rolle. Hun hadde ingen å befale. Ingen henvendte seg til henne om noe. Hun satt bare ved datamaskinen hele dagen uten å gjøre noe produktivt. Og alle visste at det var bare et spørsmål om tid før selskapet fant en måte å kvitte seg med henne. I desember 2020 forpromoterte Solveig meg offisielt til permanent leder. Og hun ga meg andre nyheter. Eivind, styret i Fjelland Capital, er imponert over arbeidet ditt. De vil at du skal ta over som teknologidirektør. Og det er mer. Om 2 år, når jeg pensjonerer meg, vil de ha deg som CEO. Jeg klarte ikke å snakke. CEO? Jeg var 28 år. Hvordan var dette mulig? Du har talent, visjon, og folk følger deg. Det er de 3 egenskapene til en leder. Alder er irrelevant. Jeg aksepterte, selvfølgelig. Som teknologidirektør var et av mine ansvarsområder å gjennomgå alle ansatte og gi anbefalinger om forfremmelser, overføringer og oppsigelser. Og gjett hvilket navn som var på listen min. Rangfrid hadde blitt holdt i selskapet for politiske årsaker og frykt for søksmål. Men nå, med all dokumentasjonen fra revisjonen, med vitneutsagn fra flere offer, og med Leifers beskyttelse ikke lenger eksisterende, var det ingen grunn til å beholde henne. I mars 2021, nesten 3 år etter at jeg begynte i selskapet, hadde jeg det mest tilfredsstillende møtet i livet mitt. Solveig ba meg være til stede når hun sparket Rangfrid. Hun sa det var viktig at Rangfrid så hvem som virkelig hadde kontrollen nå. Da Rangfrid gikk inn i rommet og så meg sitte ved siden av Solveig, bleknet hun. Rangfrid, begynte Solveig. Etter nøye vurdering har vi besluttet å avslutte kontrakten din med Nordlys Tech. Du har 2 ukers oppsigelsestid, men vi foretrekker at du ikke kommer til kontoret. Du vil motta lønn og fordeler til slutten av måneden. Rangfrid var stille et øyeblikk. Så begynte hun å gråte. Ikke delikate tårer, men ukontrollerte hulk. Dere kan ikke gjøre dette mot meg. Jeg ga 8 år til dette selskapet. 8 år av livet mitt! Solveig forble rolig. Du ga 8 år, men dessverre var din innvirkning hovedsakelig negativ.
Vi har mistet talentfulle ansatte og på grunn av din lederstil. Vi har omfattende dokumentasjon av upasselig oppførsel. Denne beslutningen er endelig. Rangfri snudde seg så til meg. Øynene hennes var rød, ansiktet hennes vansiret av gråt, og hun gjorde noe jeg aldri trodde jeg ville se. Hun gikk på kne. Eivind, vær så snill. Jeg vet at jeg var hard mot deg. Jeg vet at jeg gjorde feil. Men jeg trenger denne jobben. Jeg har boliglån. Jeg har regninger. Vær så snill, ikke gjør dette mot meg. Jeg kan endre meg. Jeg lover at jeg kan endre meg. Jeg så på henne. Denne kvinnen som hadde gjort livet mitt til et helvete i årevis. Denne kvinnen som hadde fått meg å gråte på badet. Som hadde ødelagt min selvtillit. Som hadde fått meg å stille spørsmålstegn ved min profesjonelle verdi. Og vet du hva jeg følte? Ingenting. Ingen tilfredsstillelse. Ingen glede med hevnen. Bare tomhet. Rangfri, sa jeg rolig. Du hadde år på deg til å endre deg. Du hadde dusinvis av muligheter til å behandle folk med respekt. Du valgte å ikke gjøre det. Og nå må du leve med konsekvensene av dine valg. Dette er ikke hevn. Dette er ansvar. Hun fortsatte på kne og tigget, men Solveig ringte vaktene. 2 vakter hjalp Rangfri opp og eskorterte henne ut av bygningen. Jeg så henne aldri etter den dagen. I månedene som fulgte, fikk jeg høre gjennom andre at Rangfri hadde vanskeligheter med å finne jobb. Teknologisamfunnet i Stavanger er lite, og ryktet hennes hadde gått for henne. Hun fikk til slutt jobb i et mindre selskap, i en stilling uten personalledelse. Når det gjelder meg, tok jeg over som CEO i Nordlys Tech i januar 2023, 31 år gammel. Jeg er en av de yngste CEO-ene i den norske teknologisektoren, og under min ledelse har selskapet tredoblet i størrelse. Vi er nå 150 ansatte, vi er blitt anerkjent som et av de beste stedene å jobbe i Norge, og vår ansattbeholdningsrate er 95%. Jeg implementerte strenge retningslinjer mot psykisk terror. Hver leder som behandler ansatte på måten Rangfri behandlet meg, blir sparket umiddelbart, uten unntak. Jeg har skapt en kultur hvor folk kan snakke uten frykt for gjengjeldelse. Og vet du hva som er morsomt? Vigdis, designeren som Rangfri kastet ut, kom tilbake for å jobbe for oss. Hun er nå vår designdirektør. Halstein, som løte etter jobb for å flykte fra Rangfri, er nå vår CTO. Arnfinn har kommet seg fra magesårene sine og er en lykkelig og helsig seniorprosjektleder. Vi forvandlet det mest giftige stedet til et av de beste arbeidsmiljøene. Og alt begynte med noen som nektet å give opp, som dokumenterte alt og som ventet på riktig omledelighet. For noen måneder siden mottok jeg en melding på LinkedIn. Det var fra Rangfri. Hun spurte om det var noen mulighet i Nordlys Tech. Hun sa at hun hadde vokst som person og profesjonell, at hun hadde lært av sine feil, at hun ville være et verdifullt tillegg til teamet. Jeg svarte ikke, jeg bare blokkerte profilen hennes. Fordi her er sannheten om giftige mennesker i arbeidsmiljøer. De endrer seg sjelden. De blir bare bedre til å skjule hvem de virkelig er, og jeg kommer ikke til å risikere velferden til 150 ansatte for å gi Rangfri en ny sjanse, som hun ikke ga til noen. Denne historien handler ikke om hevn. Hevn ville ha vært å ydmyke henne på samme måten som hun gjorde mot meg. Hevn ville ha vært å spre rykter om henne. Hevn ville ha vært å aktivt gjøre det vanskelig for henne å finne en annen jobb. Dette var rettferdighet. Det var ansvar. Det var systemet som endelig fungerte slik det skulle ha fungert fra begynnelsen. Og til alle dere som er i giftige jobber nå, som blir ydmyket av vurderlige sjefer, som føler at det ikke er noe utvei, vil jeg si noe. Dokumenter alt. Lagre e-poster, noter samtaler med datoer og tider, bygg din sak. Og når den riktige omledningen dukker opp, vær forberedt. Samtidig tar rettferdighet tid. I mitt tilfelle tok det nesten 3 år, men da den kom, var den fullstendig. Rangfri mistet ikke bare jobben. Hun mistet ryktet hennes. Hun mistet karrieren sin som leder. Hun mistet respekten fra alle som en gang hadde jobbet med henne. Og viktigst, hun måtte innse at hun selv hadde forårsaket sitt eget fall. Jeg har ikke medledenhet med henne,
Og du bør heller ikke ha det. Folk som misbruker makt, som ødelegger andres mentale helse for glede, som skaper giftige miljøer i årevis, de fortjener hver konsekvens de får. Og til alle ledere der ute, lær denne leksjonen. Din makt kommer ikke fra frykten du forårsaker. Den kommer fra den respekten du tjener. Behandle folk med verdighet, verdsett deres talenter, skap miljøer hvor de kan vokse. Fordi til slutt er det disse menneskene som vil bestemme om du stiger eller faller. Jeg steg fordi når jeg hadde makt, valgte jeg å være det motsatte av rangfri. Jeg valgte å løfte folk i stedet for å rive dem ned. Jeg valgte å skape i stedet for å ødelegge. Og det er den virkelige hevnen. Det er ikke å få personen som skadet deg å lide. Det er å bli så vellykket at hun blir irrelevant. Det er å bygge noe så stort at hun ikke engang kan nå det. Det er å leve så godt at hennes tilstedeværelse i livet ditt bare blir en fotnote i en suksesshistorie. I dag, når jeg tenker på Rangfri, føler jeg knapt noe. Hun tar ikke plass i hodet mitt, hun har ikke makt over følelsene mine. Hun er bare noen som krysset veien min en gang, og lærte meg nøyaktig hvilken type leder jeg aldri vil være. Og det er den beste hevnen av alle. Nå vil jeg at du gjør noe for meg. Hvis denne historien inspirerte deg på noen måte, hvis du er i en giftig jobb og denne historien ga deg håp, hvis du er en leder og denne historien fikk deg til å reflektere over din lederstil, trenger jeg at du gjør 3 ting akkurat nå. For det første, trykk på den røde abonner-knappen her under, fordi jeg forteller ekte historier om empowerment, overkommelse og rettferdighet hver uke. Historier som får deg til å innse at du ikke trenger å akseptere misbruk, at du har mer makt enn du tror, at rettferdighet kan ta tid, men den kommer. For det andre, aktiver varslingene, fordi YouTube ikke kommer til å vise alle videoene mine til deg automatisk, og jeg vil ikke at du skal gå glipp av noen av disse historiene. Og for det tredje, den viktigste, del denne videoen. Send til den vennen som blir ydmyket på jobben, men er redd for å slutte. Send til den søskenbarnet som er under en giftig ledelse og tror de ikke har noe valg. Send til den kollegaen som trenger å vite at å dokumentere alt og vente på riktig øyeblikk kan endre spillet fullstendig. Fordi historier som dette må fortelles. De må høres, de må inspirere folk til å ikke akseptere mindre enn de fortjener. Og sammen, video for video, historie for historie, skaper vi et fellesskap hvor ingen trenger å lide i stillhet, hvor alle vet at de kan kjempe tilbake, og hvor giftige sjef endelig lærer at deres handlinger har konsekvenser. Jeg ser deg i neste video, og husk, du er sterkere enn dine verste dager, du fortjener respekt på jobben, og ingen jobb er verdt din mentale helse. Glem aldri det.